Sånn, andre time. Nå har jeg sagt masse lurt til de som er på forelesning, sånn at de får litt bonus. Dere som hører opptak, dere får med dere nesten alt. Vi skal se på læreboka sin implementasjon av dictionary og se om vi klarer å skjønne den. Det er målet vårt nå. Sammen og skjønne den. Det er egentlig et godt eksempel, men det begynner å bli avansert. Så nå er vi kommet ned til dictionaries. Oh, lovely dictionaries. Jeg er for så vidt enig med læreboka der. Vi skal ikke begynne å prate om klasser før neste uke. Så han prater litt om hva det er, og så gir han et dictionary eksempel med stater og byer, som jeg sa at det var nyttig for dere å jobbe gjennom. Så det må dere gjøre på egen hånd. Men det er rett og slett bruk av dictionaries. Men så kommer han da helt nederst her til en implementasjon av det her. Making your own dictionary module ved hjelp av lister. Du skal altså bruke de vanlige listene vi har til å gjøre mulighet til å slå på en nøkkel og hente ut verdi og lagre. Og rett og slett det der. Sette inn og lese. Sette inn og lese. Og den mest banale måten å gjøre det på, det er at du har nøkkelen din og verdien din, du gjør dem til et tuppel, og så bare dytter du det inn i en liste. Du gjør ingenting annet, du bare dytter det inn i en liste, og for å finne den verdien da, ja, hva gjør du da? Jo, da går du gjennom hele lista di, og så leter du gjennom alle tuplene dine. La oss tenke deg at du har 10.000 verdier inni den dictionaryen din. Så leter du gjennom alle 10.000 til du finner riktig nøkkel. Og da vet du at du har funnet riktig par, og så skriver du det ut. Når du skal endre en verdi, så gjør du det samme. Du leter gjennom hele, og så finner du den, og så endrer du den. Når du skal sette inn, så må du lete gjennom hele, og da hvis den ikke finnes, så bare legger du den til. Hvis den er der fra før, så endrer du verdi. Hørtes det der ut som en... Hva er det som er... Da skal jeg prøve å stille litt bedre spørsmål til dere. Hva er det som er dårlig med den strategien der? For det der hadde funket. Og det der kan dere gjerne prøve at dere... Bare putter det rett inn i en liste og ikke gjør noe. Og dere tar rett og slett en forløkke og løper gjennom lista di for å finne det som er inni. Men hva er det som er åpenbart dårlig med en sånn løsning? Tar mye plass? Nei, ikke mye plass, men mye tid, ja. Dictionary med 1 million elementer. Det er ikke noe uvanlig med det i det hele tatt. Skal du sette inn en ny verdi, hvis du da er uheldig, så må du altså gå gjennom 1 million elementer for å sjekke om den er der fra før. Altså om nøkkelen er der fra før. Og hvis den ikke er det, så legger du det bare til. Hvis den er det, så endrer du den. Og så vet du det litt som en sannsynlighet og sånn at i snitt så blir det bare 0,5 million du må sjekke. Yay! Det kommer til å bli veldig, veldig trengt. Så det man gjør, og grunnen til at jeg sier det her, det er å prøve å forklare hvorfor koden er gjort som det er at man lager bøtter. Det som de kaller buckets her. For du deler altså opp, i stedet for å ha en liste som er kjempelang, så deler du opp i en sett med bøtter, og så putter du tingene dine i de bøttene, så sjekker du hver enkelt bøtte i stedet for. For det betyr at da er det kanskje, i det eksempelet her så vil jeg si at det er 256 bøtter da. Men i hver bøtte så er det ikke så mange å sjekke. Så hvis du kan finne bøtta di fort, så er det kanskje i den bøtta bare 1000. Og se gjennom. Alternativet er enten en lang liste med 1 million, eller 256 bøtter med 400 i hver. Hvis du da fort kan finne bøtta, så er det jo kjempeeffektivt, for da bruker du et raskt oppslag for å finne bøtta, og i bøtta så er det maks 400. Da søker du gjennom 400, i stedet for å søke gjennom 1 million. Og så kan dere sette dere ned og se at det der blir... åpenbart utrolig mye raskere.
Så derfor, og han sier ikke så mye om det her, men derfor så bruker du bøtter. Så ja, la oss begynne å se på koden da. Det første han gjør, jeg skulle gjerne hatt bort, jeg vet du hva. Skal vi se om vi får lov til å kopiere hele koden og ta den i Notepad, for den menyen der var så irriterende at jeg... Skal vi se... Fikk jeg med litt for mye nå. Ja, men det gjør ikke noe, for vi skal opp hit, og så må vi save as my dict module py. Sånn ja, da skjønte den plutselig at det var Python-kode. Ok, la oss begynne å se her. Så det første du gjør når du oppretter den dictionaryen din, det er at du lager 256 bøtter, eller så mange bøtter som du vil. Du ser at den har 256 som standard, men du kan si at du skal ha flere bøtter. Så lager den en, det han kaller en map, og det er rett og slett den lista som inneholder bøttene dine. Rett og slett er liste med bøtter. Så derfor så tar du altså en forløkke som går over fra 0 til antall bøtter, og så i de bøttene så putter du en tom liste. Append tom liste. Så du har altså 256 bøtter som inneholder ingenting. Men det ingenting som ligger inne der er starten på en liste. Ok. Så er det neste, det er å finne en nøkkel. For å komme fra nøkkelen din til riktig bøtte. Rett og slett en funksjon som tar en nøkkel for dictionaryen din, og finner ut hvor vil den nøkkelen havne hen. Og da er det at det er det eneste som er helt magisk her, det er den hash-funksjonen. Det er bygd inn i Python. Det er rett og slett det som vi kaller hashing, som gjør at du tar en tekstbit, og så lager du en unik identifikator for det. Og sånne hashinger, de skal vanligvis være sånn at det er veldig, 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 veldig sjeldent at det blir en såkalt kollisjon. Så det som er poenget er at du tar nøkkelen din, og så gjør du den om til noe annet som er unikt. Og så kan vi bruke det noe annet til å finne bøtta. Og det vi ser at den gjør, det er at han tar modulus, og deler det på lengden av den A-mappen, så som standard er 256. Så hvis... Hvis denne hersen da hadde blitt 256, da hadde svaret blitt 0 av det her. Ikke sant? Fordi resten er 0. Hvis hersen av nøkkelen din hadde vært 266, så hadde resten blitt 10. Og det, hvis dere ikke skjønner hvordan den funker, så er det å sette seg ned. Ikke sant? Så skal vi ta en tur i Python. Altså, man må nesten skjønne koden, så la oss si at vi tar hash av Toyota, som var det vi hadde i sted. Nei, vet du hva? Først skal vi gjøre det med enkle verdier. Så 266, modulo 256, det gir oss resten, ikke sant, på 10, som forteller oss at det skal gå i bøtte 10. Og den var lett å se. Hvis vi tar 678, det er nøkkelverdien vår på en måte. Hvor havner den? Jo, den havner i bøtte 166. For det er resten. Og så har vi den hash-funksjonen, som altså tar en tekststreng og gjør den om til et tall. Toyota. Ok, gjør den om til et tall som er i prinsippet da unikt. Det er kollisjoner av og til, men det tallet der er jo et stort tall, men vi skal finne ut hvilken bøtte det havner i. Bøtte 68. Og det der funker skitbra, fordi at den hash-funksjonen er lynrask. Toyota er tullball. Det gir meg et eller annet tall. Bøtte 58. Toyota er tullball. L. Bøtte 83. Har du skjønt poenget nå?
at vi kan ha en assosiasjon fra en tekststreng til en bøtte ved å bruke hash-funksjonen, fordi at den hash-funksjonen gir oss et tall. Og det tallet det er helt uforutsigbart for oss, men det er en algoritme bak der som er lynrask, som hindrer at det blir kollisjoner, så du får et unikt tall mesteparten av tiden. Så det her var da svart magi, som gir oss nøkkelen. Ja. Er det noen grunn til at det er 256 bøtter? Nei. Så du kan velge hvilke som er. Det, det var litt argument jeg hadde i sted med 1 million. Og så har du 256 bøtter, blir det cirka 400 i hver bøtte. Hvis du skal ha 1 milliard, så er 256 for lite bøtter. Så hele poenget er å ha så mange bøtter at i hver bøtte ikke blir så mye. Men den dictionaryen her, den er lagd sånn at vi må tenke, mens den dictionaryen til Python, den gjør alt det der bak. Den lager nye bøtter for oss, og så videre. Bra spørsmål. Så her har vi den som, den hash-keyen her, den henter altså ut nummeret til bøtta. Så bare sånn for ikke forvirre dere totalt. Den keyen der, det er nøkkelen i dictionaryen, ikke sant? Toyota, for eksempel, som vi hadde i sted, som pekte til Japan. Mens hash-keyen, som vi får ut, det er nummeret på bøtta. Derfor så kaller du det hash-key, men vi må bare ha de to tingene fra hverandre. Det er lett å bli forvirret her. Så når det står get bucket her, så er den keyen der nok en gang keyen til dictionaryen. Og så bruker vi hash-key til å finne bucket ID, og så returnerer vi bare den bøtta. Og vi vet at alle bøttene ligger i den lista som heter AMAP, og så bruker vi bucket ID for å hente den ut. Så den her er get bucket, returnerer en liste. Og inni den lista så ligger det tupler av nøkkel og verdi hele tiden. Så bare for å vise det, vi kan ta oss frihet til å redigere litt av det her. Så den der AMAP, den ser omtrent sånn ut med lister. Masse lister inni der. Og hver liste består av for eksempel Toyota, skal vi se, komma, Japan var det. Og så kommer det flere sånne tupler bortover. Akkurat det tupler har du ikke fått vite enda, men det var den ene bøtta. I den andre bøtta så ligger whatever. Kanskje BMW handla i den andre bøtta, jeg vet ikke. Men sånn ser det ut. Der har vi en map som har to bøtter. Det er den lista. Det er bøtte 1 og bøtte 2. Så hele poenget er når du har en, når vi vet at vi skal hente ut verdien for Toyota, så går vi inn her til den get bucket. Da står det Toyota der. Så regner vi ut hash-keyen med Toyota der. Får ut bucket ID, som i det tilfellet her, akkurat eksempelet her, må være 1 eller 0 da, siden jeg bare har to bøtter. Men hvis man bruker 256, så er det mellom 0 og 255 da. Er vi med fortsatt? Ok, vi har masse bøtter. Vi har en funksjon som lar oss finne ut hvilken bøtte verdi nøkkelparet vårt ligger. Men så må vi vite hvor i bøtta. Og bøtta bare er lang liste, ikke sant? Og da kommer den biten som jeg snakket om, at du lar deg ta rett og slett deg forløkke og bare løper over. Så nå vil dere se her nå at den her get-slot, som rett og slett forteller hvor du er, den finner først hvilken bøtte vi skal lete i. Så den get-bucket, den bruker rett og slett get-bucket. Og så ser du at det er forløkke som løper over bøtta di. Og så er det enumerate for å få det ut som indeks og verdi. Så den løper altså gjennom den bøtta di som er en liste, sjekker den første, og i det første så er det en tuppel, og derfor så gjør det sånn som det her. Så som i sted så var det den tuppelen med Toyota Japan, så da står det på keyen der så står det Toyota, på value så står det Japan, og så sjekker du den nøkkelen jeg er ute etter,
er den lik den nøkkelen jeg hadde? Og hvis den var det, så returnerer du den statusen du har der. Og den forløkka der, den løper deg gjennom hele greia. Hvis den ikke finner noe som helst, at den nøkkelen din ikke er der fra før, så velger du å returnere minus 1, som sier fra at den finnes ikke. Den er ikke allerede i bøtta di. Men den løper altså bare gjennom. Hvis dere har lyst til å leke dere med den koden her, hvordan debugger vi? Jo, dytt inn noen print statements. Så her vil jeg da ha skrevet ut innholdet av bøtta. For da vil jeg ha sett innholdet av bøtta, og da vil jeg ha skjønt hva den forløkka gjorde. Så det anbefaler jeg da, print bucket. Og siden bucket var en liste, så hadde det funket veldig bra. For den tar rett og slett og går gjennom hele den bøtta der. Så i den bøtta så ligger det masse verdipar. Ja, jeg ser at det er ikke kjempelett, men den koden her er tøff altså. Men det hjelper å slite med koden og skjønne det, fordi at det løfter det opp. Altså nå kan dere masse grunnleggende, men det her er alt sammen satt ihop. Ok, så nå har vi hatt masse hjelpefunksjoner. Vi har altså en som regner ut hvilken bøtte det havner i. Vi har en funksjon som henter bøtta. Vi har en funksjon getSlot som henter posisjonen i bøtta. Og så kommer den første funksjonen som gjør noe. Og det er den som heter get. Den henter rett og slett ut verdien. Du har nøkkelen, Toyota. Gi meg produksjonslandet. Da bruker du get. Og vi ser at den tar mappen din og nøkkelen. Og så har du en default. Og det er den som sier meldingen hvis den ikke finnes, ikke sant? Ukjent land eller whatever. Og så har du den som tar og setter det her. Og den tar fortsatt å bruke mappen og en key og en verdi. Og da gjør du akkurat samme operasjonen som du gjorde når du skulle hente noe. Bare at du skal tilordne. Så først må du finne bøtta. Ikke sant? Hvilken bøtta er det vi jobber med? Og så bruker vi getSlot til å finne hvor i bøtta ligger paret vårt. Så i-en forteller hvor i bøtta, hvor i lista. Og K og V, det er bare key og value. Og valueen der er den som er der fra før, hvis det var noe som helst. Og da er det bare å sjekke at hvis den i-en der er positiv, da fantes den fra før. Hvis den er negativ, så fantes den ikke. For det har du fra her oppe. Minus 1 returnerer du hvis den ikke finnes. Så hvis nøkkelen finnes, så sier du at bucket i, altså lista, i den bøtta der, i posisjon i, er en tupel. Det er den første plassen du får beskjed om at det er en tupel. Jeg avslørte det tidligere til dere, men der ser dere at det lagres som en tupel i lista di. Bonusspørsmål. Hvorfor som en tupel? Hvorfor ikke som en liste? Yes, thank you. Så en tupel kan ikke endres. Og det er veldig dumt å begynne å lagre noe i det her i en dictionary, hvor du plutselig kan endre nøkkelen uten å endre verdien. Full krise. Bruker vi tuppel, kan ikke endres. Kjempebra. Og siden denne bucketen er en liste, og hvis nøkkelen ikke er fra før, så tar vi bare en append. Vi henger den på slutten. Hvis vi skal slette da, jo, da blir det akkurat det samme igjen. Vi må finne hvilken bøtte vi skal se på. Vi løper gjennom hele bøtta, og den gangen her så tar vi bare og bruker en forløkke hvor vi starter fra 0 til lengden av bøtta. Og hvorfor gjør vi det? Jo, for vi vet ikke hvor mye som er i bøtta. Vi vet at det er 256 bøtter, men vi vet ikke hvor mye det er i hver enkelt bøtte, for det ser tilfeldig plassert ut. Ikke sant? Når du bruker den hash-funksjonen, så regner du ut, så er det ikke noe i den hash-funksjonen som sier at det skal spre seg jevnt utover. Det er jo avhengig av hvilken nøkkel du er. Så du kan ha en situasjon hvor du har 200 i den første bøtta, 2 i den andre bøtta, 17 i den tredje bøtta, 1048 i den fjerde. Ja, dere har skjønt poenget. Så siden dere ikke vet hvor mange det er i hver bøtte, så må dere bruke lengdefunksjonen på bøtta di.
Og så løper du over alle elementene, og da ser du her at du bare henter ut bucket i, altså på indeks i lista di. Der er det et tuppel, ikke sant? Alle det tuppelet vi nettopp satt her oppe. Key og value. Så hvis den der keyen du er ute etter er lik den keyen i den posisjonen, så sier vi bare del. Da har vi slettet det fra lista vår, eller den bøtta. Ja. Og så har han en hjelpefunksjon som er list. Som lister ut alt som er der inne. Og så har han... skal vi scrolle ned og bare vise noen eksempler på bruk. Bla, bla, bla. Så han har kalt den koden som vi nettopp gikk gjennom, den kalte han for hashmap, og han la den i en fil som var hashmap.py. Så derfor så kan han nå... Så det her, den koden som kommer nå, det er bruken i en annen fil. Så du tar og importerer den, så oppretter du en map, og siden vi ikke sier noe som default-verdi, så får vi altså 256 bøtter. Ok? Hvis jeg har sagt 1024, 1024 bøtter. Dere bestemmer. Tanken er, hvor stor dictionary trenger dere? Hvis dere vet at dere jobber med en dictionary på 1000, så trenger du ikke 256 bøtter heller. Kanskje 10 er helt fint. Poenget er bare at det må ikke bli så veldig mange ting i bøtta. Det må ikke bli så lang liste å søke gjennom. Det er den forløka der som er utrolig treig. Men 256 er en fin start. Og så husker du at vi har definert to funksjoner. Set og get. Og selvfølgelig delete også da. Og den set den tok som første, det var input, det var mappen din. Og det er den som du har kalt states. Og så er det da nøkkelverdiparet ditt. Og da er det viktig å sammenligne den koden her med den andre koden i læreboka. Så nå skal jeg hoppe tilbake dit et lite øyeblikk. Skal jeg scrolle helt øvert, og så ser vi på eksempelkoden hans, hvor han bruker vanlig dictionary. Der. Han prøver å gjenprodusere det her eksempelet, som er lenger oppe på siden. Så det første han gjorde her, det var at han hadde states, og så siden vi bruker de her krølleparentesene, så vet vi at den der besvergelsen der skaper en dictionary. Så går vi tilbake til koden med en hashmap, så ser du at det ikke er like elegant, for du må skrive hashmap set, og så navnet på mappen som du har opprettet, og så kommer da nøkkelverdi, nøkkelverdi, nøkkelverdi. Men det er en reproduksjon av dictionary, bare litt mer ord, men det gir det samme. Og så lager han en til med byer. Og vi ser at for å bruke set der, så må du passe på å bruke den riktige mappen som du nettopp lagde. Og nøkkelen er statsnavnet, og så er det en by. Og så kan vi fortsette. Og så kommer vi hit til å skrive ut noen byer. Så vi har hashmap, get, og noen gang så må vi huske på å gi som første input den mappen vi har, og så nøkkelen. Så går vi tilbake hit, og så sammenligner vi med her, at med en dictionary så slipper du unna litt av skrivingen, du bare har navnet på dictionaryen og så nøkkelen. Men det funker, det er hele poenget. Du har lagd din egen dictionary som putrer og går. Og det er jo egentlig dritkult. Gjør oblig 3 først. Pass på at dere er up to date med alle andre ting. Men prøv å få tid til å skjønne denne eksempelet som vi gikk gjennom nå. Ikke fordi at det er sånn kjempenyttig. Dere kommer ikke til å sitte og lage dictionaries og andre datastrukturer. Men det er et eksempel på litt komplisert kode, hvor dere må virkelig tenke litt abstrakt og få det her bildet av de bøttene, og at i hver bøtte er det liste. Det er rett og slett god trening på å lese kode. Jeg så at i øvelse 23, var det det, eller noe sånt, så skulle dere finne eksempler på nettet og lese. Og det er ikke så lett, for da blir det plutselig veldig, veldig avansert. Men hva med å lese denne koden, og skjønne den? Det er en god start. Spørsmål.
Nei, men jeg synes dere skal ha som mål, altså. Skjønn koden. Putt inn så mange print statements som dere trenger for å skjønne hva som for pokker foregår. Og så skjønner dere til slutt. Og når dere har skjønt det, så har dere skjønt mye av hvordan kode bygges opp. Så det er et godt, men komplisert eksempel. Så det er komplisert, altså. Det er ikke lett. Så ikke bli fortvilet. Men gjør overlegg 3 først da, for den er mye mer strukturert. Sånn, takk for i dag. Jeg kommer ned i labben 10:15, sånn cirka.